Jeg heter Andrea, og jeg skal prøve sporter hos studentlagene her i Bergen. Og i dag skal jeg prøve cheerleading med BTS i cheerleading. Mange styrker, alt er gøy. Det var slitsomt. Hva vil du si at du har posisjonen base? Det vil si at jeg er en av de som står på siden og løfter flyeren under beina. Så vi kaster, tar imot, løfter de opp da. Five. Ja. Og så tilbake så det samme. One, two, three, four, og så tar du rundt. Ja. Five. Ok, så jeg skal holde her? Ja. Og da holder du sånn, ja. Litt lenger nede. Der? Ja. Og jeg skal hjelpe henne til opp, så da skal jeg ned og så opp. Ja, så hun begynner å hoppe, hun går opp på tærene, ja. Og så bøyer du ned med hun, og så ja. Hjelper du hun opp. Ok? Yes. Så skal hun opp på 1, 2, opp 3, 5, 6, 7, 8, 1, 2. Og så ned. Ja. Og holder jeg fortsatt her? Og da holder du fortsatt her, og så tar du ut albuen dine, sånn, og så går du enda tettere, og så løfter du opp. Ja, ok. Og så da kommer hun til, nå skal jeg ta imot rumpa hennes. Ja. Ja, ok. Så da går vi ned på 1, 2. Opp på 3-4, og så tar du rumpen på cirka 5. Ja. 1, 5, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5. Kjempebra! Ja? Ja? Det gikk veldig fint. Jeg skjønner ikke at du tør. 1, 2, 3, 4, 5. Bra, og så ut med albumene. Det. Og så innta. Der. 5, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5. Wow! Det er, jeg er veldig redd for å miste deg. Det er bra, det skal du være. Ja. Vi vil ikke miste noen. Jeg har hjertedunk. Jeg har akkurat blitt kastet opp i luften. Det er noe av det sykeste jeg har gjort. Hold deg hos deg! Hadde du mye erfaring med cheer før du begynte her? Jeg hadde absolutt ingen erfaring. Veldig gøy, veldig krevende. Jeg har utrolig respekt for de som blir kastet opp der. Hva er det for? Oi, samhold. Veldig sosialt. Konkurranse. Idrettsglede. Så synes jeg at kjærlighet er litt sånn adrenalin-kick. Så de tre. Da er jeg ferdig på trening med BTS i cheer. Det var utrolig morsomt, og jeg fikk prøve alt fra å bli løftet til å stå bak, til å stå i pyramide. De var utrolig inkluderende, og jeg sitter igjen med en utrolig positiv opplevelse. Neste gang skal jeg prøve en annen sport, så får vi se hva det blir. Ja.